Henning Knutsson jager. Nå bølger det litt mer her. Frispark uten armen Knutsson. Mulighet for bortlaget. Lajab løper. Det er et godt løp av Lajab. Så har han Gabrielsen på seg. Og Gabrielsen får dyttet den ut til Jørnes Park. En god kontring. Siamo Ispada, Cioric. Cioric, lui è Gabriel, si è ancora in questa unica lotta. Ospite l'Ispada, lui di secondo, va bene. Assistenttrener Lars Petter Andresen. Han har vært i en femårsperiode og har fulgt opp unggutta bra. Snudde jo da 0-1 til 2-1 mot Stabæk.